BMW X5 M50. Og i likhet med Mercedes ML'en, som du kan få i en AMG-utgave med 500 hester, så kan du også få en V8 bensinutgave av X5'en med 450 hester. Og likevel vil jeg påstå at utgaven jeg har tatt med er verstingen av X5'ene. For med sin 6-cylindra diesel på 381 hester og 740 Nm, så er denne bilen vanskelig å slå. Selv i akselerasjonen fra 0 til 100, så er bensinutgaven bare 3 tideler raskere enn dette dieselmonstret, som gjør det på 5,3 sekunder. 3 tideler, det er. Du må ha målfoto for å se forskjell. Rimeligste X5 koster i dag 787.000 spillerni. Da har du 211 hester, 4-hjulstrekk og en standard utstyrt bil. Så drar det seg oppover til den dyreste på litt over 1,5 millioner. BMW X5 havner alltid svært høyt på lista over hvilke bruktbiler nordmenn drømmer om. Det er ikke så rart, for denne bilen kombinerer plass, fremkommelighet og sport på en glitrende måte. Du merker det med en gang du setter deg inn. Seter og ratt, dashbord og instrumenter. Det er en skikkelig tøff bil. Det gjelder også utvendig designet. Felger, spoilere, M-emblemer og digre eksosrør oser av maskulinitet. M50-en som jeg kjører koster fra 1.335.000, hvorav 570.000 er avgift til den blå-blå regjeringen. Så det er ingen Tesla-tilstander hos BMW om dagen, bortsett fra om du kjøper den nye i3 elbilen til 250.000 avgiftsfritt. Mens andre store SUV-er kan minne om både spekkhoggere og småhval, så er BMW-en mer som The Great White Shark, more than 2,000 kilos on an ice track. How will it be? Who can ride this car? I know one man, a small, tiny little man without hair, famous from the racetrack years ago. Yeah. Ah! Det er samme belte som i Mercedes ML. Fytter, fy av meg! Den deler deg jo i to! Ikke så brutalt. Men... skal si fra når levra di og nyrene kommer ut på hver sin side av den beltet. Nei. Da skal vi se om du klarer å slå tida til Mercedes ML, som var 3 minutter og nå 16 sekunder. 3.16. Det er bibelsk. 3.16. Det er det mest kjente bibelteksten står i Start klokka da! Johannes, der! Johannes 3.16. Hva er det med BMW som gjør deg så glad når du sitter på kratt på en? Det er så mekanisk riktig alt. Det er fint balansert, fin overføring på drivverket på hjula. Det er moment, vet du, helt ifra 2000 omrenninger. Altså bare... Hva har du gjort med BMW X5-en for å sette den opp for banekjøringen nå? Jeg har egentlig bare slått alt hjelputstyret. Ei, ei! Det er bra! Dette tror jeg kommer til å gå bra. Ja, men det går bra. Nå nærmer vi oss, Tommy. Oi, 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 dette blir spennende. Jeg er klar til å stoppe når du sier stopp. Der! Ja. Mercedes var 3.16. Og 3.01. 3.01? Ja, det var ikke... Ja, det er 15 sekunder, det er jo litt da. Nei, det er ok. Men hvordan likte du X5-en, sånn oppsummering? Storkos meg i bilen. Jeg kjenner jo at det er litt elektronikk som drar litt her også, men det er jo liksom en liten grad av det, så det er en nydelig bil å kjøre. Noe som er bra og veldig gøy for oss nordmenn er at både BMW og Mercedes tilbyr nå 4-hjulstrekk til nesten samtlige av sine modeller, fra de minste til de største, med og uten tak. Audi er også på ballen der hvor deres siste tilskudd er Quattro på deres minstemann A1. Kanskje det har blitt sånn at alle verdens bilprodusenter tilpasser seg oss nordmenn, siden vi er de eneste igjen på kloden med penger. Bortsett fra et par tre konger fra Østen da.